sånn. Ingen er så kjekk og stram. Hører han alarmen gå, tar han uniformen på. Vennlig og snill, brandmann Sam. Ja, han hjelper til, brandmann Sam. Trevor har nettopp kjørt dagens første runde med bussen sin. Og nå gleder han seg til å få en kopp te hos Bella. Hei på dere, unger! Skal dere en tur i butikken? Ja. Hopp inn da vel! Takk, Trevor. Men jeg tror vi går. Det er raskere enn å ta bussen. Som dere vil. Ser dere senere. Ja, ha det. Ha det, Trevor! Håper jeg ikke er for sent til bussen. Neida, der kommer Trevor. Morgen, Sam. Hei, jeg skal til butikken til Dolly. Ja vel. Du kan ikke si meg hvor mye klokka er, Sam. Jo, det kunne jeg sagt deg hvis jeg hadde hatt klokka mi. Kunne ikke finne den noe sted. Georg, vil du komme hit øyeblikkelig? Hva er dette, Georg? Au, det er øret mitt. Og hva er det jeg har her? Krøllspenner? Nei, vanligvis har jeg øreringer i ørene, men nå er de borte. Og så du kan ikke gå ut da? For siste gang, hvor har du gjort av øreringene mine? Jeg har ikke tatt dem, mamma. Mandalin? Hallo, Sam. Nå har Georg vært uskikkelig. Man kan aldri være påpasselig nok, vet du. Nå har han klart å somle bort de aller fineste øreringene mine også. De dukker sikkert opp igjen, Dolly. Jeg skulle gjerne ha Pontypandy-posten, ja. Vær så god, Sam. Nei, men, Georg da! Bare vent til jeg får tak i deg. Ha det bra, Dolly. Morgen, Bella. Jeg hører du har mistet klokka di, Sam. Ja, jammen meg god unnskyldning hvis man kommer for sent. Så rart. Og jeg som har mistet halskjedet mitt. Og øreringene til Dolly er også blitt borte. Cara mia! Det må være en tyv her i Pontypandy. Pølsebønner og eplekompott. Dette her skal smake godt. Dette det er Elvis spesial. Verdigjenstander forsvunnet. Vel, det mest verdifulle må vel være medaljen min for lang og tro tjeneste. Merkelig, sjef. Ting bare forsvinner. Ja, nå tenker jeg at min Elvis-spesial også forsvinner, ja. Håper den smaker bedre enn den siste du laget. Nå forsvant en ting til. Hva da? Pølsa? Nei, appetitten. Ja, ikke vet jeg. Ting liksom bare blir borte. Det må være en tyv her. Det var ikke sånn i gamle dager. Vi må gå til politiet. Hei på dere. Vi skal ha poteter. Og gulrøtter. Hjelp! Brann! Brann! Da er det ikke politiet vi trenger. Det er brannvesenet. Ikke vær redd. Vi ringer brannstasjonen. En...
null. Ja, hallo, det er brannvesenet. Hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg skal melde fra om en brann. Hvor brenner det nå, da, tro? Pipebrann i Bellas kafé. Alle mann på rad, sjef. Bra, da kjører vi. Ikke vær redd, Bella. Ingen kaffe, ingen penger. Visst er det pipebrann. Men vi har det utstyret som trengs. Nå trenger vi vann. Brannmann Elvis, klar med pumpen. Ilden slukket. Pumpen klar, sjef. Bra. Sett i gang, Elvis. Det kan fremdeles være glør opp i pipa. Opp i pipen med slangen, Elvis. Ja vel. Hva er det, Elvis? Jeg vet ikke, Sam, men noe gærent er det. Jeg får ikke denne høyre opp. Ikke det. Vi får bruke speilet, da. Hva er det, brannmann Sam? Ser du noe? Det er noe som stenger passasjen, sjef. Jeg ser det kanskje bedre oppe fra taket. Ja, helt riktig, brannmann Sam. Nettopp. Oppe fra taket. Jeg tar med walkie-talkien, sjef. Lurt, brannmann Sam. Da går jeg opp på loftet, da. Det var det. Nå skal vi ta en titt. Skal si det var mørkt der. Hei, onkel Sam. Hei, onkel Sam. Vær endelig forsiktig. Ja da, Bella. Han må ikke ødelegge antennen din. Nå ser jeg hva det er. Brannmann Sam til brannsjef Stil. Over. Brannsjef Stil her. Over. Alt som trengs er en skikkelig dytt, sjef. Over. All right. Brannmann Elvis, alt som trengs er en skikkelig dytt. Mottatt. Over. En. To. Tre. Tre. Ja, visst. Tre. Jeg er redd du er nødt til å flytte. Nå da, hva har vi her? Øreringene mine! I reiret fant de øreringene til Dolly, halskjedet til Bella, medaljen til brannsjef Stil og klokka til Sam. Så det var reiret som stoppet i en pipa! Du har rett angående reire, Bella. Det var et kajereir. Skjærer og kajer, like blanke ting. Jeg visste at det ikke var Georg. Mammas egen lille gullgutt. Men glad i bananer, det er han. Ja da. Hvordan det? du som du skal få, Georg! Mammas lille gullgutt, din frekke fant. Kjenner dere brannmann Sam?